Nå er det super tidlig på morgenen, og nå skal jeg ta og stikke ned til togstasjonen for å ta toget dit. Klokka er 6:30, så vi snakkes på Spillexpo. Nå er på Spillexpo, gutta. God dag, mine damer og herrer, gutter og jenter. Velkommen til Spillexpo. Nå skal du her abonnere på denne kanalen, for det er awesome. Vi ses. Nei! Nei, Jax! Hva er det beste med Call of Duty, Muffin? At du finnes deg godt. Det er... Takk. Ja, det er det beste. Hyggelig. At du er deg selv. Og at du lager morsomme videoer. Quick Force, a.k.a. Sander, Holy Norse, hey! Mitt navn er Martin, eller Multigru, og nå står vi på Spillexpo. Hva synes du om Spillexpo? Det var større enn i fjor, men vi har jo allerede gjort det gjennom, det har vært greit som 10 minutter. Men det er veldig kjekke plass, veldig mange kule folk. Jeg har ikke møtt så mange enda da, men... Så bra! Over til studio. Og Lars er nå klar til å bli intervjuet. Abonner, like, subscribe. Ja. Og følg meg på Insta. Neida. Og så bare... Kom opp der. Hei. Jeg er Jarle. Jeg liker datamaskinspill og muffins. Reference. Ha det bra. Truls, ja. Hva liker du best med Quality Muffin? Det er muffins. Det er rare ting som skjer. Jeg vet ikke jeg hvordan autografen, jeg har aldri sammen autografer. Subscribe? Det blir den første. Subscribe. Skal jeg skrive navnet ditt, eller mitt navn? Jeg skriver begge deler. Hva heter du? Hvem er du? Jeg heter Bob. Subscribe? Hæ? Subscribe? Subscribe! CSGO live-spilling her. Med Squeak Force. Masse folk og masse liv. Hva er det beste med Quality Muffin? Jo, han har kamera. Han klarer å redigere videoer. Så klarer han å bevege på datamusa si. Takk for meg. Hva er det beste med Quality Muffin? Knakanes hyggelig fyr. Det synes jeg er det aller beste. Og så bister han meg fullstendig på SK Heroes uten å være slem. Det er også positivt. Og så vil jeg teame i Heroes. Ja, og så vil du teame i SK Heroes, og det er veldig... Ja, men det må jo være lov hvis Preps og Dennis gjorde det, tenker jeg. Ikke... Nei, det er ikke lov. Nå skal jeg sende til Preps og Dennis, så... Send det hype, bare send det alt. 1, 2, 3! 3! Quality Muffin! Hva er det beste med Quality Muffin? Ja, det beste er at det er kvalitet i muffinsene han lager. Det er det beste. Her har vi Sondre. Hei, Lars. Hei, Carl. Hei, Carl. Rune også, jo. Rune. Jeg klarer ikke å være morsom altså på kommando. Jeg har en på engelsk. I filmen. Ja. Eagles may soar, but weasels don't get sucked into jet engines.
Visste du at okser kommer fra Afrika, og at i Afrika så er det egentlig sånn at oksene løper etter løvene? Men løvene de vil ikke leke med oksene, så da blir oksene ensomme, og det er derfor de ikke liker rødt. Fordi at løver, de er rød. Har jeg hørt. Ha det bra. Vet dere hvordan Tryne Rymmen tar en annen skrent? Få se da, få se Rymmen fjeset! Hallo og velkommen til SpillExpo med Qualtomuffin og Marius og Squeakforce og Fredrik og Sjoko bak kamera. Og Holy Norse og Lars og en random som heter Henrik og Martin André og Dag Petter og masse andre folk. Så det blir kos. Er den på? Det var også det dama mi spurte meg i går. Hei, jeg heter Ruben Varede, og jeg liker cola mer enn jeg er glad i Sondre. Living up fast behind! Og droppe! Droppe! Er du klar? Nå kjører vi! Wow! Spill Expo! Quality Muffin, det ser jeg på hver kveld før jeg legger meg, og hver morgen når jeg står opp. I tilfelle jeg har gått lipp av noe i løpet av natta, så se på Quality Muffin hver dag. Se på Quality Muffin, subscribe, like, del på Netby, MySpace, Instagram og Facebook samtidig. Og ja, abonner igjen, men da har du unsubscribe, så må du subscribe igjen, så abonner enda en gang. Og så se på alle videoene, trykker like, og så deler du, men bare med mora di, for hun kommer til å elske kanalen. Da er vi ferdige på SpillExpo. Hvordan har det vært, Marius? Vært moro det, ja. Vært hyggelig. Så du, hva synes du har vært høydepunktet? Tja, det er vel det å møte Carly og Rune, selvsagt.